Her er litt av hvert å ta seg til i Samaipata. En kan for eksempel gå på fottur med telt i flere dager i et fantastisk, men vanskelig tilgjengelig landskap. Eller om du er revolusjonsromantiker, kan du gå The Che Guevara Trail. Vi meldte oss på en dagstur til fots. Vi startet i et vulkanområde sammen med guiden Carmelo, Evan, kineser fra Canada, og Thomas fra Texas. Karene legger etter instruks fra Carmelo, kjaken full av kåkerblader og et hvitt pulver som får prosessen i gang, som skikken er her fremfor store anstrengelser. Jeg må på grunn av hundebitt gå på penicillin og la være kokain. Da er jeg litt usikker på hvordan blanding av koka og penicillin vil virke. På veien innover ble vi vist litt av det naturen har å by på her, både av planter og insekter, både til medisinsk og annet bruk. Tiene sabor rico. Sí. Sabe a... Sí, a agua, ¿ok? Sí. Ok. Etter hvert bærer det rett til værs, flere 100 meter. Og det er så bratt at nesen nesten streker ned i jorden når vi går. Og er du så syndig at du ser ned, så kjenner du sug i magen. Descansen un momento, relájense. La coca está buena. Sí, está buena. Vel oppe må vi balansere bort etter en kvass åsrygg, på en sti med løsgrus og stein, og det er hundrevis av meter ned på begge sider. Og du kjenner at høydeskrekken tar tak. Men det den har igjen for slite en utrolig utsikt i et voldsomt landskap. En holder nesten pusten for ikke å ødelegge det. Men så bærer det nedover og inn i trange daler med tett jungel. 10 ganger krysser vi elven, til vi etter 5-6 timer er på landeveien igjen og får skyss hjem til Samaipata. Bli med. Pero es bien así cuando es calor, porque cuando es frío... No lo Ahora es poco. Pero no. No.